Hei og velkommen til Mahsen Spindari. Jeg er byrektor her i Oslo, hobbybyrektor, og hver sesong selger jeg en hel del av honningen jeg får. Så her har jeg ekte honning fra Oslo skoger og parker. Jeg har fire små bygårder her i Oslo og en liten bygård i Lørenskog. Så i år fikk jeg litt over 100 kilo honning, og jeg skal selge en del til mine venner og folk som jeg kjenner eller blir kjent med meg etter hvert. Honningen er ekte honning. Når jeg ser ekte honning, så det er stor forskjell mellom honningen som vi byrektere har, eller selger, eller produserer, og honningen som man finner på marknaden eller på butikkene. Jeg har lest i avisen at det er blitt undersøkning i Sverige og i Norge angående honningen på butikkene. Og de fant 46% av importert honning at er falsk. Så man skal ikke stole så mye på honningen som er importert fra andre land. De kan være blandet med sukker eller sirup, eller de tilverker fra andre ting. Så ekte honningen, det er vi som byrektere har eller selger. Den som er importert, skal man ikke stole så mye på den. Og her, som dere ser, har jeg honningen. Det er cirka 1 kilo honning. Og for sikkerhets skyld skal jeg veie dem og se. Gram, så det er mer enn 1 kilo i hver bokse eller små bøter. Så her er min ekte honning. Jeg heter Mahsen Spindari, jeg bor i Oslo, og jeg driver med, eller jeg jobber, eller jeg har hobby som byrøkt i nesten 7 år. Og det går bedre og bedre, det blir bedre og bedre, jeg er veldig takknemlig. Og jeg ønsker at om jeg hadde startet med byrøkt mange år tidligere. Men jeg er veldig fornøyd og takknemlig, og jeg skal fortsette uansett om jeg kjenner på eller ikke kjenner penger på. Som byrøktere her har vi masse utgifter, så det er ikke bare mange tror at byene lager honning i skogen og det er gratis, vi får gratis honning, nei. Det er masse frem og tilbake, masse bensin, bom på veier, og byutstyr er også ikke billige heller. Så det er en hel del kostnader som vi har, men vi er glade i naturen, vi er glade i byen, vi er glade i miljøet, og vi jobber for at folk skal ha bedre helse. Og når det gjelder honning, jeg er ikke lege som kan beskrive hva det inneholder og hvilke sykdommer kan man bote med eller om det hjelper. Men jeg kan hevde at den eldste medisinen i verden, det er honning. Og det var honning i hele historien. Honning, det er ikke bare søtmedel. Det inneholder vitaminer, enzymer, hormoner, masse mineraler, masse andre næringsstoffer som vi ikke kjenner til, som er nyttige for kroppen vår. Ikke bare det.
Bistikk som vi får av og til som birøktere, den gir oss også veldig god immunforsvar for kroppen. Så det forstyrker vår kroppens immunforsvar mot mange sykdommer. Og i hele verden nesten har man kliniker for å behandle mange sykdommer eller syke personer og spesielt kroniske sykdommer med bistikk. De kommer med levende bier og bare setter dem på området som de føler eller som de tror at det passer best og det kan hjelpe til. Så med flere bistikk kan pasienten føle seg bedre etterpå, eller føle seg frisk etter flere behandlinger. Og hvis dere går og søker på YouTube, jeg har sett mye på engelsk, men ikke på norsk. Hvis dere søker bee sting therapy, da finner dere hva som gjelder. Og da kan dere forstå at det som jeg hevder er riktig, og det er rett, og det er sant. Jeg ønsker dere god helse, og spis mye honning, selv om du ikke er syk, fordi det hjelper, det er veldig sunn, og det er bedre enn sukker og andre ting. Slutt med røyking, slutt med å drikke brus, og masse godterier som inneholder masse kjemikalier, spis honning i stedet for. Honning er best, som jeg kjenner. Takk, og ha det.